Vi sitter i sal 828 i Oslo tingrett. Det er dag 4 i terrorrettssaken mot Shavan Bujak, Mikael Davud og David Jakobsen. Ja, vær så god da. Ved 22:30 dukker plutselig Arfan Bhatti opp i rettssalen. Han blir fort bortvist av bevæpnet politi. Bhatti ble i 2008 frikjent for anklager om angrep på den amerikanske ambassaden i Oslo. Selv om Bhatti oppholder seg på offentlig sted, liker han ikke at TV2s fotograf filmer ham. Hei, slutt å filme meg. Slutt å filme meg. Det er på offentlig sted, vet du. Hvorfor filmer du meg? Hei, ikke rør meg, ikke rør meg. Ikke rør meg. Slutt å filme meg. Jeg sier jeg gjentar det, slutt å filme meg. Du må det, sa jeg går, Bhatti. Jeg finner deg, du jobber på TV2. Tror du ikke jeg finner deg? Forbannet svin. Jeg skal filme deg og din familie, bare vent og se, du. Føler på føler på kroppen, hvordan det er å filme andre. Også PSTs etterforskningsleder som satt i rettssalen ble kalt for et svin. Det var statsadvokat Geir Evanger som reagerte på at en mann som tidligere har vært tiltalt for terror, satt som tilhører. Arfan Bhatti dukket opp i retten i dag. Hvorfor det? Hvorfor han kom hit? Nei, det vet jeg ikke, men vi ønsket ikke at han skulle være til stede, så han ble bedt om å gå. Hva var grunnlaget for bortvisningen? Det er en bestemmelse i domstolloven som sier at man kan nekte avgang personer som er idømt frihetsstraff de siste 5 år. Etter det TV 2 kjenner til, ønsket Bhatti å tilby bistand til den terrortiltalte Mikael Davud. Det ble høflig avslått. Jeg finner deg, du jobber på TV 2. Tror du ikke jeg finner deg? Forbannet svin.